Hey, Aris. Hey! So, what First things first. Actually, let's do a selfie kind of thing. Yeah. There we go. First things first, Aris has mangled 2 of his fingers. They look like you stepped on a sausage. Hold on. There we go. They look like you stepped on a sausage and you glued it back on your hand somehow. Yeah, well, that's what they look like. Anyway. Now we're at Suvarnabhumi Airport, going to Singapore, a day late because of Aris's accident. And we just had the most insane taxi ride we've, I think, ever had anywhere in the world. I've never had one like this. So what happens is we get to the hospital first and we bandage this up a little bit. And then we get on this taxi, which seemed really nice. It was super nice, calm, slow, you know, driving nice. And then suddenly he just starts sniffing his hand a bit and he just goes nuts. His car starts revving, he can't get it into gear at all, starts talking to himself. Sounds a little bit like those like demonic backwards records. Yes. But just some Thai dude saying it to himself. And then like blinking his eyes like a maniac. And then we get here, he stops the car, we're fearing for our lives. After driving like Mario Kart through like Bangkok. He takes our luggage out, says thank you, bye-bye, and taps Aris on the butt. Yeah, it just goes, he actually reaches for me and just goes and like touches my butt. So yeah, great start to the Singapore trip. Yeah, can't get worse, right? No. Ok, da det første dagen I Singapore. Hallo! Etter et legebesøk I går, når Aris fikk redusert bandasjen sin ganske mye. Så nå kan jeg røre på fingrene litt grann, ser du? Whoop, whoop. En liten dans. Nå skal vi gå til Tones hotell. Og da skal vi basically gå gjennom Chinatown. Og det sykt fint her. Det ubeskrivelig rent. Og organisert. Jämfört med Bangkok det här lika sterilt som ett sjukhus. Ja. Ok, jeg må bare filme dette her. Dette rennesteinen I Singapore. Det noe litt annet enn Bangkok. Ja. Vet du hva det ser ut som? Hva da? Det ser litt ut som huset fra Det ser veldig ut som huset fra Spirit House. Nå har vi kommet litt lenger opp I Chinatown, og her det et utrolig kult hus I kinesisk, veldig kinesisk stil. Utrolig fint. Litt diverse her. Her har vi sjöstar. Det her står Sea Dragon, men sjöst. Så har vi några ödlor, sådana här torkade ödlor. Wow. Vet inte vad det bra till, men kanske virilitet, det oftast något sånt. Wow, kult. Det ganske interessant, fordi at bare I dette lille på en måte området vi I nå, så ligger det et buddhisttempel, et hindutempel, jeg tror vi skal snart gå forbi en moské. Ja, og så det en kirke. Litt overalt også. Utrolig stilig. Wow. Det som lite fascinerande med precis det här att Chinatown I olika länder som vi har varit I har alltid varit en sån här lite tacky, livlig... Skitten. Ja, ibland lite skitig och fattig del av stan på ett sätt. Men på grund av att Singapore majoritet kinesiskt egentligen
så det egentligen bara en fin gammal del av stan. Så som man ser så är det otroligt rent och tagit hand om också. Det är ju historiska byggnader, massa kolonialsk arkitektur som i många länder är förfallen, men här verkar det bara vara en del av stan. Det är otroligt vackert egentligen. Og nå har vi stoppet her for at jeg så at det Muhammad Ali Lane, og det synes jeg var litt kult. Ja. Da har vi kommet til mitt høydepunkt i hvert fall. Singapore Zoo. Nå skal vi inn og se på kule dyr. Da vi inne i dyrehagen, og som lovt, her det mye aper og dyr uten no enclosures. Så her sitter det aper helt fritt. Dette en treetops. Å, se! Apen! Vad stor han är. Nej, den howler monkey. Eller hur? Åh, det blir friggin' alligator. Her det alligator. Oj, se på gibben. Där rör på sig. Han vet hva han gjør. Det så otroligt. Det veldig elegant. Ja. Ok. Nå har tigrene våknet litt til liv her. Går de majestetisk bortover. Helt utrolige dyr. Å, fy fader. Aris, kom og se. De har en baby. Ser ansiktet. Om du filmar rätt över med kameran. Giant tortoises. Mina favoritdjur efter mitt favoritdjur. Vad är mitt favoritdjur? Dovendyr. Sengångare, ja! Der Tone og jeg på Sentosa Island. Det egentlig bare en hel øy med resorts. Så nå skal vi på akvarium. Det jo den veien det står da. Og der skal vi, ja. Det som å være i Disneyland. Da har vi kommet inn her, og det rett og slett en utstilling av Silkeveien til havs. Med da diverse fra disse landene. Krydder og silke, vet du. Kardemomme. Et must i kanelboller. Veldig kult, altså. Her det et skip. Der det giraffer inne i skipet. Se, Tone, det sånn
Det er sånn display av dyrene de hadde i skipet. Det er liksom inni en sånn snitt av skipet. Ja, da er vi i Gardens by the Bay. Det er sånn enormt hagekompleks nede ved havna i Singapore. Så her har du sånne supertrær. Svære metalltrær med masse planter på. Ja. Skikkelig regnskog. Da er vi oppe på skywalken her. Det er egentlig litt for høyt for at det er behagelig for meg. Men veldig fin utsikt da. Ja. Ui, chân em nó cứng luôn rồi. Đứng, đứng, đứng. Nå er vi på vei inn i Flower Dome. Som er en sånn svær... Ja, dome. Oi, var det kaldt? Dette var litt kult da. Jeg tror dette er Mediterranean. Mediterranean. Mediterranean, ja. Så det er litt sånn kaktus og damer og... Det der ser ut som baobab-trær nesten. Ja, det ser ut som den lille husen her. Ja. Ja, det står jo det. Det er baobab. Ja. Kult! Da har vi vært gjennom baobab-trærne, og på slutten her så er det en utrolig fin skulptur. Treskulptur av en drage. Utrolig lekker. Da er vi kommet inn i Cloud Forest. Her er det et innendørs vannfall. Men det er dritkaldt her inne. Hvorfor er det så kaldt? Kald regnskog. Veldig kaldt.